Hei alle sammen, hjertelig velkommen tilbake til mitt kanal. Hvis dere ikke vet det, så har jeg nettopp hittet 14 subscribers. Det ser dere kanalnavnet. Hvis dere ikke har fått på navnet, så må dere bare stoppe. Sånn. Ok. Ja. Ok, alle sammen. Jeg vet ikke helt hva jeg skal gjøre da, men hvis dere feirer jul, så kan dere kommentere ja i comment. Ja. Og så like, sub, og trykk på bjella for en varsler når jeg lager en video. Så er det en ekte legende som står. I dag skulle jeg bare snakke om hva jeg ønsker meg til jul. Da har jeg egentlig bare begynt. Ja, jeg ønsker meg en laptop, fordi kanskje jeg husker på den der ene videoen. Men da er det stille. Kanskje det er det. Ja, og så ønsker jeg meg en ny mobil, fordi jeg vet ikke om det helt en høyttaler virker. Den virker ikke på Instagram-videoen jeg lagde nettopp. Men jeg skulle lage en ny video. Og det er ikke så mye egentlig. Enten så er det penger, eller laptopen. Og så kanskje et YouTube faktisk, kanskje noen lys, fordi nå bruker jeg faktisk bare en lyslampe. Fordi det var det beste jeg fant på. Fordi jeg synes det er bra. Så det er veldig sterkt. Det er det sterkeste. Så jeg bytter en lys. Så. Egentlig så vil jeg bare si god høstferie, og sånn. Og så vil jeg bare si, hvis dere vil ha mer video, må dere bare like og subbe. Og når vi får 15 subscribers, 15 subscribers spesial. Så jeg kommer til å bli heftig. Jeg kommer til å gjøre noe sykt. Hvis jeg får med meg noen fra klanen. Ja, enten blir det han Eirik Hedland, Karlsen, og så kanskje han William, som var med i Sola, med Kjølse. Ja, og jeg hadde en veldig rar lappen. Så, og hvis dere vil at jeg skal spille kanskje men jeg har ikke fått til livestreamen på PlayStation. Jeg vet ikke hvorfor, så hjelp meg! Eller kanskje vi kan spille FIFA 20 som jeg første da han kom ut. Ja, det var kult. Så hvis dere ikke vet det, så er det faktisk veldig sent nå. Jeg greide ikke å spille inn videoen tidligere, fordi jeg var litt opptatt. Så kommer vi og veldig. Jeg kan ikke prøve den naboen. Ok. Kommenter nede i kommentarfeltet hva dere ønsker dere til jul. Da opplever dere har noe jeg ønsker meg. Jeg ønsker meg kanskje, jeg vet ikke. Det er mye jeg ønsker meg til jul. Man trenger ikke så mye. Det er bare de som er veldig etter på den nye. Men ja. Jeg vet ikke hva annet jeg skal si egentlig. Kanskje jeg bare skal runde av videoen nå. Eller sånn jeg skal si. Og ønskelista min. Ja. Jeg ønsker meg valgår, fordi jeg har en jente
det valgt. Den har dere sett på YouTube-kanalen. Hvis dere har sett videoen, så hvis dere ikke har sett videoen, må dere bare gå til den. Tror det er den. Ja, den heter Fia er rar noen ganger. Ja. Det er egentlig alt jeg skal si, så kan jeg bare runde nå. Takk for at du så på, og legg igjen en like og subscribe og trykk på bjella, og så ses vi neste gang. Ha det bra.